trening av varer. Men kan vi være med å få til noe her I dag? Se på den da. Så det jo en kjemperenning. Selin som prøver å fyre av. Blir for svak. Står så godt I blokka der. Og så kommer den passningen fra keeper. Og opp. Fint innspill fra Hagen, men en enda bedre redning fra Varestad. Både skader, spesielt I ryggen. Der han igjen, Varer gjør det meget godt. Borg. Den ruller meget fint ut, og der han igjen, Varer. En strålende redning. Og så det et godt etableringsspiller også om oss, og så det en som oss skuttfinte ut på kant, da det åpent for en gang skyld, og så Victor var ja, nå går det fortere så Jonsson Blir det skuddet, blir for dårlig. Da det jo null problem da. Ja, den går I Sånn. Kommer til for